En dag så skal rettferdigheten seire. Og hvis ikke det ligger der i evangeliet, så hva slags evangelium har vi? Skal vi bare fortsette slik som vi har gjort nå? Skal vi fortsette slik i mange hundre år på en måte fremover? Og det er aldri noen ende på det. Aldri noen ende på ondskapen. Hvis noen underviser det, så tar de vekk håpet ifra evangeliet. At det aldri vil være en ende. Den ondskapen vil bare fortsette og fortsette og fortsette. Det tror ikke jeg. Og det forkynner ikke Bibelen heller.